till Oslo lufthavn och vi har landat 12 minuter för uppsatt tidtabell. Av sikkerhetsmessig hensyn så bør dere må bli sittende med sikkerhetsbeltet fastsett. Og så legger ombord i loddet posisjon har midtfølgende utgangen til håndbagasjen til skiltene sikkerhetsbeltet slukket. Mobiltelefoner og elektronisk utstyr kan nå benyttes, men vi bør dem å unngå telefonsamtaler med hensyn til medpassasjerer. Vi bør dem åpne bagasjen forsiktig slik at ingen bagasje faller ut før de forlater flyet, så ta en siste sjekkesedlene til slik at ikke du glemmer igjen noe ombord. Røyking er kun tillatt i oppmerkede områder. På veien av kaptein og hans besetning så hopper du opp med avgjørelsene SAS og Starlines. Vi takker for denne gangen og ønsker på snarlig gjensyn. Welcome to Oslo Airport, where we have landed 12 minutes ahead of scheduled arrival time. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seatback and table upright. Keep the island emergency access free of cabin baggage until the fasten seatbelt sign has been switched off. Mobile phone and other electronic devices may now be used, but we kindly ask you to avoid phone calls out of respect to other passengers. You ask to open the overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. Before leaving the aircraft, remember to take a last look in the seat pockets or in the overhead compartment so you don't forget any personal belongings. Smoking is only permitted in designated areas. On behalf of Captain and his crew, we hope you had a pleasant flight with Scandinavian Airlines and Starlines. We thank you for flying with us this morning and we hope to see you again soon. Doors closed, can report.